Dennis, han har laget en blogg som ikke kommer ut. Laget en blogg som ikke kommer ut. Laget en blogg som ikke kommer ut. Dennis har laget en blogg som ikke kommer ut. For det var forrige torsdag. Den kom ut! Se ja, om den er så teit. Når var det den kom ut da? Når var det den kom ut da? På ettermiddagen. Klokkeslett kom den ut. Det husker jeg ikke, for jeg har ikke klippet den enda. Du har ikke klippet den enda. Men jeg har filmet den. Ja, bra intro til en annen kanal som er Dennis Sartheit. Det er Rymus som insisterer på å plugge den Sartheiten. Ja. Nei, jeg har det så vondt noen plugger kanalen min. Jeg klager ikke, jeg synes det er så... Du klager jo hele tiden, jo. Livfolk sier jo nice. Trykk liker hvis dere vil at Dennis skal reakte på Sondre Vlogs på Dennis Sartheit. Så trykk liker nå, får det over 1000 likes, så det gjør Dennis det. Han kommer aldri til å reakte på det, for han bare ser, oi, her har jeg møtt min overmann. Nei. Ok, ja. Wow, Sondre. Bold statement. Wow. Veldig Dennis har i hvert fall droner da. Ja, bare fordi vi ikke hadde droner på den tiden. Overmann. Du er så lav, det er ikke rart Dennis er din overmann. Ja, det er ikke mange jeg er overmann til, men Sondre er den ene. Den ene av to. Oi, nå kommer fara opp. Pass på! Ja, oi, der er fara. Jeg klarte ikke å passe på. Sorry. Nå heals jeg, bror. Det er bra vi... En inne, sight! Bank. Sight! Hva faen, er det hipp å gi på heals, eller? Nei, vær forsiktig, boys. Da var det ingen ho. Oi, nå blir vi slaktet her. Jeg dør da. Where is our DPS, bro? Det er deg, da. Nei, jeg tenker. Nå må dere vente litt. Grupe opp. Sondre DPS, og han feilet. Men nå tar vi de. Kjør på! Oi! Kjenner at han kan jo prøve å la være å dø, da. Fuck! Ja, det var en av DPS'ene deres. Nice! Grinda de ned! Oi, shit. Her er det mange folk. Oi! Den andre tok meg. Og der er healeren deres nede. Nice. Senjata. Jeg fikk ned... Fire Emblems. Good, good, good. Men jeg måtte trade min mech for det da. Å, nå, shit, nå er det heals-greier på gang her. Ok, Sondre. Det er din tid. Min tid. Nå må du gjøre noe, Sondre. Jeg har gull i kills, og jeg har to kills. Hæ? Der gjør han noe. Kom igjen! Jeg har gull i kills, og jeg har to kills. Helul? Opp igjen og stå! Meg og Sondre, vi skal... Det var veldig dum! Nei, jeg gjorde bare jobben min, jeg. Sondre, nei, Ruben sa ikke safe word, det var det som var problemet. Banansplitt! Banansplitt safe word. Ja, meg og Tone sitt, vi har hatt det i... Indianerhøvding, det er... Det er i hvert fall ikke du. Å, han begynte til Soldier, ja, litt sent, men ja, vi trengte en mer DPS her, ja. Ja, så resta du da, fy... Å, jeg er ute i min rekke jeg bruker igjen. Å, go for it! Nei! Inn on the side! Jeg prøvde, men jeg ble shut down. Jeg også. Hæ? Jeg offrer meg. Å, det ble en dårlig en. Å, det ble en elendig ult. Da skal vi sette inn. Tristram er der fortsatt! Inn og... Sånn, trippel! Bra, Sondre! Kjeir! Jeg kommer inn nå. We got sight, boys! Hæ? Nice! Med historiens dårligste ult av meg, men det går bra. Den gjorde sånn at de fikk oppmerksomhet en annen plass, sant? Det er sant. Jeg kommer bare til å stå inn på site her hele tiden nå. Hva er det for noe? Ja, det må du gjøre, egentlig. Det er faktisk en god taktikk, da. Au! Kanskje hvis jeg står med Dennis? Vi må stå et hjørne da, eller stå sånn her. Junkrat, Junkrat. Ja, yeah, fikk jeg. Nei, så kommer Farah over da! Så ikke! Ah! Oh, shit. Nå, Dennis! Ja, ikke bail. Men jeg kommer inn igjen. Nå har du vært fest. Farah død, nice. Åh, nå pusher de part her! Nå er det harten her, men det er besten vår! Nei! Gjennom dere! Bak! Shield! Nei, jeg mener det! Opp igjen! Nå, men vi må ta fuck opp han her inne i hjørnet her. Ok. Så. Nice! Jeg sender en ulti inn her! Boom! Nice. Den tror jeg faktisk fungerer. Et kill! Yay, et kill! Julmannen er død! Senjata er død! 80%! Hva er det, men vi fortsetter å holde inne her da, det er kjempebra. Det skjer nå. Pass på Farah ut nå. Pass på Farah, pass på Farah. Der da. Nei. Åh, det gikk på håret! Nei! Åh, du er jævlig døde da. Fuck. Hvor er folkene våre? Vi døde. Altså, vi greide. Åh, på seg! Nei, de hadde rest i tillegg da, GG. Ja, de var smarte, de smarte ultis. Vi gjorde ikke det. Nei, jeg kom akkurat ikke inn på site. Men det var ikke en flausa likevel, det ble 99-99. Det var et comeback, bare. Vi kjempet hardt for fred og krig. Ja.
Men hopp ikke ut der, vi har fortsatt... ja, vi må vel vinne denne her for å henge med. Ja, best av tre nå. Tre! Kommer til å bli skitlett, som det heter på fransk. Far up in here! Og vi har en fara på høyre side. Høyre side? Høyre side. Og Mercy. Ja, der skjedde det ingenting, ja. Det beila jeg. Åh! Det var nesten. Kom deg inn igjen. Sånn, nå er det bare en igjen på site. Oi, nytt shot, nytt shot. Vi har en fara på bak meg. Shit! That escape, though! Kom igjen, gi deg damage, Dennis. Bare til å fyre deg ned. Ja, jeg må se nå. Keep fighting! Nå har du, Sara ult. Oh, shit! Og der. Der var det slutt? Outplayed, ass. Han er scrappy boy, selvfølgelig jeg vant hele greia, ass. Sondre, da. Sondre vant hele greia. GG, liksom. B. Et kill. Ja, det var nok til å få opplevd the game. Nice. Jeg fikk han nå. Alright, let's go! Ja, nå, back out again. Ta hele ut med fire. De har en healer oppå hylla der. Er det så? Nei, de gjemmer seg overalt i nå. Oi, oi, oi. Sånn, ja, ja, oppmerksomhet! Ja, gratulerer. Vi er på de. Healeren er røde. Vi tar han soldier nå. Nice. Der har vi en. Sondre burde jo være villig til å gjøre alt for å vinne nå, fordi at han får rank neste, eller etter denne matchen her. Som en god samaritaner, så bryr jeg meg ikke om... Jo, jeg bryr meg. Det gjør du veldig. Nå har jeg vært en dårlig løgner. Ikke en god, nei, nei, like, god samaritaner, jeg ender å si om du ikke bryr deg. Hva faen? Jeg vet ikke, jeg bare... Fremdordboka, anbefaler seg å lese sin ny og ned. Bibelen? Ja, men der har jeg lært om samaritaner. Er ikke det at du gjør en god gjerning uten å, at den personen som blir gjort en god gjerning på ikke vet det? Oi, kjær. Det høres riktig ut. Mener jeg sånn. Så hvis jeg liksom gir Preben 100 kroner fordi han trenger det, fordi han er i nød, men jeg forteller ikke hvem det er, det er en god samvittighet. De bare dukker opp hos meg, egentlig. Ja, jeg mener det, Erik, hvis jeg husker. Dagens lekse, Dennis. Åh, sykt, jeg er trapped! No. Lærer Sondre norsk, han har utdanning, det har ikke jeg. Det er ikke norsk utdanning, da. Mesteparten av min utdannelse er på engelsk, please. Faktisk. Talk English to me. Ja, good Samaritan. Good Samaritan. I know exactly what that means. Bad vlogs. Oh, that is perfect. Oh, savage wreck. Nei, Ruben with the diss. Bare kommer der og... Ja, det her er det som er det stor sånn blæstefest, egentlig. Det er sånn svær orgi. Ja, det er jo du vant til å være med på. Ja, for det er ingenting dæver, det bare skjer ting. Fuck dere! Jeg føler med deg, ass. Jeg tror det er fordi jeg spiller Genji. Det går bare nedover. Ok, jeg endrer nå. Fy faen, hvor dårlig Genji er. Kan noen hjelpe meg med på den jævla Reinhardt, eller? Fuck off! Takk for deg, ja. Han skal bare ha en selfie. Ah, nesten der, va. Der, der, va. Veldig bra. Got you in my sight, hørte jeg, spørsmålstegn. Ja, sønn. Nei, nå dør jeg! Ikke! Jo, nett! Kanskje? Oi, jeg ulta i vist! Fuck! Kom igjen! Bam, bam, bam! Let's get some push on, baby! Kommer de bak oss nå? Ja, han der bombemannen kommer der oppe. Han er død. Rett. Men han deva. Oi, det er faktisk bare ett sekund igjen, så nå må vi steppe opp her. Hold point. Åh, Sarja er nesten... Sånn, vær så god! Nice jul! Shit! Tror jeg. Boom! God jul og godt nytt år! Det var din ult som var på der. Jeg gikk og gjemte meg. Ja, ja, nei, det var meg. Jeg bare sørger at vi vinner det gamet her. Team kill! Oi, hei! Team kill, det er første gang vi har gjort. Nice, boys. Jeg løper og prøver å finne meg en smart posisjon imens jeg da. Siden vi har litt tid på oss. Oi, ja, for nå kommer de bak oss, og gudene vet hva. Ja. Nei, så blir jeg stønn da. Vi er starker i sammen. Nå har vi på børse på gangen. Å, oh, yes. Da kjører vi på. Vi klarer det. Å, pass på hjul! Greier det her, så blir det mirakel på løren. To. Jeg kommer inn med... Jeg har fire kills nå. Ja, kom igjen da. Jeg kommer med hult også. Vi kan greie det. Sånn. Ja, det gikk! Det går. Team kill! Nice. Å, her hører jeg tryhard klikking, ass. Ja. Fuck, jeg ble pinned! Det går bra. Vi holder fortet mens du er vekk. Jeg har ulten klar. Lukter på å kjøre den ut nå snart. Han dyttet et tre stykker. Ja, der går den fremover igjen. Keep it going.
Er det noen heals ute på karten, eller? Ja, det er i hvert fall heals her. Han er Junkrat. Surprise, my fucker! Oi! Det var dårlig. Bare en kill. Orisa nede. Nice. 12-10 sekunder. Nå mister de viktige folk her. Resser de der. Fuck you. Oh. No, no. Nei, jeg fikk ikke avvilt igjen! Nei! Shit. Oi! Ting går ned! Hardt! Er det der vi tappte, Siv? Da var det play of the game. Løp! Vi har en som hopper. Løp, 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 løp! Nei! Too far. Sperre en inne. Bitch, please. Oi, de har Genji bak. Ja, og... Et eller annet opp i luften og pass det nå, Dennis. Nei, jeg må fikk på. Det er en ferd opp i luften. Jeg trenger heal. Og heal skal du få. Ruben trenger heal, så er jeg her. Er vi klare? Ja. Oi, det da var jo mye vits. Wow. Oi! Ah, pass på! Skjold, Ruben! Skjold? Sånn, jeg slipper Reinharden deres. Nice! Der er ferdene. Prøv meg på den arten nå. Der da, han er nede. Oi, healer da, healer da. De nice. Resa. Men Mercy oppe der, Genji er bak. Så gjør vi sånn. Nice! Så får vi ned alle, det er bra. Jeg fikk dobbelt kill. Ruben, du har litt liv. Ja, takk. Shit, der har jeg finnet meg. Løp, Dennis! Ja da, multa i stedet for. Skal vi se. Oi. Akkerskjold, akkerskjold. Nei, jeg ble pinnet! Fuck. Det var last second pin. Reinhardt nede. Nice. 10 sekunder! Kom igjen nå! Ta den faran der da. Fara. 2! 1! 0! Vant vi faktisk! Oh! Det var en clutch pick på slutten der. Ja. Hvem får play of the game? Er det Dennis? Nei, jeg tror ikke. Jeg tror ikke det. Det er meg! What? Nei, det er fortjent du da. Alle er on fire da, by the way. Det er den 4K'en her, ja. Ja. Hate you, Torb. Ja, jeg gjorde det bra på slutten her! Men da jobber du med, det var veldig bra. Nice. Og så bare sov jeg litt, for jeg fikk narkolepsi, for det er best å stresse der. Ja, men det kan skje. Stress! Og med Preben ligger likt, hvem får det siste voten? Ja! Hey! Her fikk du det, altså det var jo veldig bra da, men altså... Vote healers, folkens! Vote healers! Men spørsmålet er... Å, nice, jeg fant crate, tror jeg. Og hva er det Sondre får i rank? Det finner du ut i neste bud! Ja, det må vi også se, ja. Det er to tap, det var med Dennis, og så et tap til, det var med... Men så begynte Dennis med Torbjørn. Placement! 2315! Ja, det var dårlig. Yay, spørsmålstegn! Jeg må bare si, jeg ranker for en del lavere med dere enn det jeg gjorde før vi begynte å spille sammen. Ja. Ikke det at det er noen korrelasjon der, altså. Du trenger ikke ha noen ting å si. Der. Det er videoen vi skal se på. Trykk. Der, ja. Bra jobba.